Gerhardsen og Preussen. Barndomsdager. Lest av Roy Bjørnstad for Fono Forlag AS. Einar Gerhardsen. Øst for Akerselva. Det første jeg husker. I en liten murgård på Enerhaugen i tredje etasje satt jeg på kjøkkenbenken og tittet ut av vinduet. Det var vært god utsikt. Rett fram måtte vi kunne se hustakene på de store leiegårdene helt bort til Gråbein, til høyre litt av Tøyenparken. Men jeg husker ikke den utsikten. Det jeg husker var den lille åpne gårdsplassen, og der nede hendte det noe. Dersom jeg klemte nesa godt mot vindusruta, kunne jeg følge med. Politivogna var stansa like utenfor gårdsplassen. To politikonstabler gikk inn i gården. Jeg vet nå at vi hadde uniformer med mange blanke knapper og hodehjelm med en stor messingkule på toppen. Opp mot doveggen sto en ung kvinne. Av en eller annen grunn har jeg innbilt meg at hun var sinnssyk. Jeg vet ikke hvorfor. Kanskje var hun full. De to konstablene dro henne med seg ut av gården, løftet henne opp på den åpne vogna, og satte henne mellom seg på benken som gikk i vognas lengderetning. Kusken smelte med svepa og kjørte bort. Ungeflokken som hadde samlet seg løp etter. Dette er det første jeg mener å huske, og det eneste jeg husker fra Enhaugen. Jeg må ha vært mellom 2 og 3 år. Vi flyttet ofte i de årene, derfor kan jeg tidfeste det.